Velkommen til min kanal og en ny episode med Livet i tropene. Nå skal vi fortsette der vi slapp. Noelle begynner på jobb, eller har sin første arbeidsdag i dag. Jeg trykte på, når det kom opp en sånn melding på telefonen, så trykte jeg at hun skal jobbe hjemmefra. Hun ligger jo dessverre på sofaen og søv. Det er veldig uheldig, fordi at jeg fikk ikke opp forholdet deres godt nok til at de kunne ligge i samme seng. Det synes jeg egentlig var veldig rart, fordi at de er jo egentlig... De har jo vært veldig gode venner, og så litt flørting der. Nei, det var ikke nok. Jeg tar og så får hun til å gå på toalettet, og så ordner seg litt før at han våkner. Ordner seg med litt frokost, og så skal vi se på arbeidsoppgavene hennes. Gjør research på naturvern, ja. Plant noe. Det er det hun skal gjøre. Så vi får hun til å gjøre det etterpå når hun har spist mat. Han kan vel egentlig stå opp nå? Ja. Du kan stå opp og gå på badet. Og så må disse to bare bli litt bedre venner i dag. Sånn at de har muligheten til å ligge i samme seng. Jeg har jo lyst til at de skal være et kjæreste par. Så jeg håper jo det går i boks. Hvis du er ny på kanalen, så setter jeg veldig stor pris på hvis du abonnerer og trykker på den lille bjella med abonner-knappen for å få med deg nye videoer når jeg legger ut det. Og trykk gjerne tommel opp på hvis at du liker kanalen min og liker det jeg holder på med. Så blir jeg veldig glad for det. Og da er dere her er jo en ny Let's Play-serie som jeg nettopp startet. Så for dere som er helt ny, så har jeg den første episoden der jeg introduserer dere litt for... klær og sånt i den nye pakken her. Livet i tropene. Ok, nå fikk de et litt sånn koselig sånn frokostøyeblikk her. Det passer bra. Nå kan man bli litt bedre venner. Jeg er begeistret for måltid, ja. Det er jo positivt for hun som har laget salaten. Og så ta oss og flørt litt. Der, ja. Det er bare å fortsette å flørte. Fortsette å flørte. Vi kjente med. Altså, hun er veldig mottakelig for dere flirtingene, da. Så vi tar en sjekkereplikk. Sånn at vi får dem litt i gang her. Men hun må begynne å jobbe. Så gå inn og gjør research på naturvern. Hvem som ringer? Jeg har lært at det er en berømt person i cocktailbaren. Cocktailbaren. Lyst til å stikke bort en tur? Nei, jeg har en plan om at han kanskje skal... få opp det fysiske nivået sitt til nivå 2. Og så, nei, vet du hva? Han skal faktisk få lov til å gå ut og sole seg. Han soler seg i badetøyene. Fordi at han jeg må sjekke ut dere ambisjongreier nå, strandelig. For at belønningstrekket som han får på den ambisjonen der, det er avslappet. Simmer som er avslappet blir aldri anspente. Så det er jo en fin ting å ha. Jeg beklager den der stolen her. Den kontorstolen min, den er ikke gammel. Den er ganske ny faktisk, men dæken, den begynte å knirke fort. Så det var ikke den beste kvaliteten, for å si det sånn. Så derfor, da vet dere hva den knirkingen kommer til. Jeg vil ikke ha gratis øreplugger. Ok, bli brun. Det er litt artig å se da, om man faktisk... om man ser en forandring. Jeg trodde man kunne smøre seg med solkrem. Ja, bruk solkrem, ja. Ah. Ja, ja, sånn at den ikke skal... Oi! Har han allerede vært litt rød, eller er det bare meg? Ja, ok, nå har han i hvert fall solkrem på. Han kan bare ligge og tæne litt, han. Og så... hun er ferdig med den, så hun skal plante noe. Først må vi finne noe plant. Kanskje vi skal... Åh, hva er det som er her? En bod? Bestill mat? Hvilken mattype kan man ha her da? Fisketaco, fish and chips, fiskesandwich, fiskegryte, panne med stekt fisk, pokebolle. Pokebolle. Ja, kan ikke vi få henne til å gå hit? Vi tar også... ser om vi finner noen planter. Der. Høst alt! Ja! Ananasplante! Ja! Det kan vi også plante hjemme hos oss. Bare får hun hit, så hun kan høste dem. Undersøk. Kan hun gjøre det, ja. Er det noen flere planter her? Bare se hvor fint det er her. Det er så masse å se på. Hva er det? Jeg har fiskeplass. Vi gjør ikke det nå.
Nå sjekker vi ut litt sånn planteliv og sånne ting her. Så jeg stranda liksom hele veien her etter, åh, solseng! Eller badehåndkle som man kan sole seg på. Wow! Kan man gå hit da? Ja, se her! Wow! Her kan man liksom gå ut til... Oi, det huset er jo fint. Oi, se på det, ja. Kult. Her hadde vært en fin plass for dem å bo. En vakker dag. Ok, jeg ser liksom ikke så mye med planta her. Sikkert oversett mange allerede nå. Ok, nå har jeg gått meg bort. Hvor er heimen våres? Hvor er heimen våres? Ok, seriøst. Her er det etter han er en bod. Hva er det her? Ah, det er mat det også, ja. Tropisk grønnsakstallerken. Men, kjære vene, jeg har rotet meg bort. Og se på her, da. Se her, da. Nei, ok. Men jeg må finne hjem. Hvor er huset vårt? Der. Der er det, vet du. Ok, få til å gå hit. Hun er sliten. Hun er trøtt. Men du skal gjøre en ting før du legger deg, og for å sove. Du må plante litt ananas. Ja, selvfølgelig tomt over. Det går ikke lenger enn dit. Da må vi plante den. Ja, vi må plante den der, da. Nei, vi tar bare plante en. Hun er jo sikkert langt å gå det. Nei, der er hun. Fikk hager... Nei! Din gjøk! Det var ikke du som skulle gjøre det. Åh, ja. Greit nok. Så. Din... Ja, du ser veldig kry ut nå. Hvorfor har han... Se meg... Vannskuteren han hadde den i lomma. Ok. Fysisk nivå i nivå 2. Vi må rett og slett kjøpe treningsutstyr av noe slag. Fordi at... jeg tror ikke det er vannskuter. Han gikk jo ikke noe særlig opp i nivå. Han gikk jo bare nivå 1. Så har vi råd til treningsutstyr. 900. Ja, vi har det. Vi kjøper den der. Sett den ut på verandaen der. Litt sånn koselig. Jeg kan trene litt ute her i friluft. Får vi han til å sette i gang med trening. Nå går hun og legger seg. Det er helt greit. Sov ordentlig, tenga, er du snill. Ok, og han trener som bare rakkeren. Så kult. Ok. Jeg tenker jo at de to skal bli litt bedre venner i denne episoden her. Da. Litt mer kjæreste, kanskje. Hun søver nå, men er dere begge sope inn? Ja. Da kan han faktisk ordne servere et middag. Kan ikke du ordne storslått måltid en fiskemiddag? Bare for å overraske henne litt, så hun kan våkne opp til litt sånn god lukt i huset. Det tror jeg hun vil sette pris på. Og så kan de ha en sånn liten sånn, en romantisk middag for to. Ta også Peter Bors rop inn til festmåltid. Dingling, kom kjære. Nå er det kjære. De har ikke gjort det kjæreste en gang. Men kom min venn, for nå er det mat. Nei, nei, nei. Altså, jeg står det dårlig. Har du laget dårlig mat? Da var det ikke noe rart at hun valgte salaten. Nei, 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 nei. Det er for dårlig, ja. Vi tar og kaster det i søpla. Prøv på nytt. Nei, tar bare en salat, da. Nei, ok. Start. Jeg må ta litt bilder her, vet du. Skal vi se. Gjør dagen lysere. Dyp samtale. Kompliment. Og så flørter vi litt. Flørter, flørter. Klag over rett. Nei, nei, nei. Kan ikke det. Første kyss. Nei, vi tar og sparer det. Han må veldig på do. Så vi får han til å gå på do først. Og spise ferdig den maten, selvfølgelig. Enn du da? Du må på do. Da går du på do først. Ok. Han driver og tar oppvasken. Så tar han og... Bruker toalettet, tar en dusj. Satt henne for å se en film. Men det... Nei, nå regner det. Åh, så synd. Ok, men han går ut og gjør fremstøtt. Åh, så romantisk. Første kyss. Åh,
Så koselig. Ja, vet du. Altså, gå rett på sak. Jackson spør om å være kjærester. Nå, der ble de kjærester. Så koselig. Og hun setter seg rett ned og bare tar push-ups. Men, ok. Nå kan de endelig sove i samme seng. Mission accomplished. Nå, vet du, må jeg sjekke litt. Spis en kokosnøtt. Bli brun. Altså, hun er jo allerede... Nei, har hun vært litt bleikere? Så nesten sånn ut, men kanskje det er lyset som gjør det. Men kavafest. Klokka 2 om natta. Det hadde vært litt artig. Vi tester ut det. Så ser vi om vi kan invitere til kavafest. Der er kavafest. Gull gir en begravd skatt. Wow. Ok, vert. Det er disse to. Gjest. Da inviterer vi de tre som var her. Altså, vi må jo sjekke ut hva dere her gir for noe. Inviterer gjester til å drikke kava. Ja, hun er i full gang med å ordne kava. Hva du gjør? Få gull på kavafest, det er jo hans mål også, så det passer jo egentlig perfekt. Gå og hels på gjestene. Takk for oppmøtet. Og så tar hun og roper på for å drikke. Ta litt kava, det gjør hun nå. Han er på tur til å ta litt kava, han tror jeg. Åja, skål med kava! Oi, kom det en ny person her? Ikke frekk introduksjon! Nei, nei, vennlig. Vi må ta oss og skåle med kava. Skål med kava! Med en kavkopp i hånden. Åh, skal det ikke gå an å skåle med kava bare når man setter ned da? Tydeligvis ikke. Så opp og gå da. Oi, ta en drink. Ta en ny drink. Så får vi han til å gå dit. Der. Sånn ja, nå har dere begge den i hånda. Da må du gå an og skål med kava. Nei! Åh, skål med hodet. Ok, kava toast. Det var det. Dere også da, kava toast. Ja da. Han tok jo en toast nå, gjør han ikke? Jo da. Inviter gjester til å drikke kava. Igjen. Lag et gruppemåltid. Og herlighet. Sett i gang. lag mat. Så har du laget en stor fruktsalat. Party. Ok. Og så lager du mer kava. Ro på for å drikke. Det er mer kava igjen. Kom igjen, folkens! Drikk mer kava! Drikk mer kava! Drikkepress, vet du! Oppa! Oppa, oppa! Ok. Vi skal fortelle en historie til en gruppe. En spennende historie. Laget til alle sammen, unntatt ho. Du skulle lage mat! Hvor er det blir av gruppemåltidet? Lag mat. Fruktsalat. Party. Lag mat. Vi må skynde oss, vet du. Vi skal få gull på deg her. Hvor blir det denne historien? Ok. Fortell en morsom historie. Og så forteller du en morsom historie til henne. Ta litt kava. Tilbered kava. Ok. Kom igjen. Fortell vitser. Det var da voldsomt oppgaver man skulle få her, da. Ok, fortell en vits om pingviner. To vitser. Ok, få alle simmen til å spise samtidig. My god, det er jo mer stressende enn jeg trodde. Sånn, inviterer du til måltid, sånn at folk spiser. Og så må man ta en kopp med kava til. Jobb hjemme. Lag et gruppemåltid. Enda et. Nei, nå ser jeg at nå er vi nådd gull. Forfremmet til feltassistent, ble hun nå. Noelle har blitt forfremmet til feltassistent. Hun kommer til å tjene bla bla bla. Hun har også fått følgende bonus. Vær begeistret for naturvern. Ok. Yes. Men du kan faktisk forsyne deg med en kava til du, Jackson. Så har vi liksom fått den her i boks. Nå tror jeg vi avslutter den til festen her. Fordi at nå gikk det over. Men så koselig! Altså, det er jo kjempekoselig med en sånn fest. Alle samlet rundt kjøkkenbordet på kjøkkenet. Ok, jeg tror vi vil avslutte. For Noelle må jobbe. Og vi fikk gull! Oi, dunk. Vi fikk gull!
Yes. Hva er dine arbeidsoppgaver? Gjør research. Da er det bare å sette i gang med det. Og hun skal komme til nivå 2 i logikk også. Ok. Da må hun rett og slett kjøpe et sjakkbord, da. Altså, det går an å kjøpe bøker og sånt. Det gjør det jo. Har vi en bokhylle forresten? Nei, det tror jeg ikke vi har. Wow. Altså, jeg tenkte jo jeg skulle lage et lite hus. Dere ser med penger og sånt, så har jeg jo ikke akkurat prioritert at jeg skal lage noe sånn megastort. Jeg ville jo faktisk at de skulle starte litt fra scratch. Kan ikke den henge... Nei, det blir litt dårlig plass. Ja. Jeg kan ha på veggen der. Tar jo bort det lyset der. Jeg tror ikke det blir for mørkt. Ja, det har vært litt mørkt i den kroken her nå, men... Tar også kjøpe bøker. Kjøpe logikkbok. Ferdigheter. Logikk. 1, 2, 3. Nei, vi trenger ikke den del 3 enda. Vi kan ikke bruke opp alle pengene våre selv her. Nå må faktisk han ut oss og skaffe litt penger åt oss. Kan ikke du gå så late litt på stranda, litt etter skjell? Også, ja, så har vi de her klargjør tegne. Glemt dem. Hør, det var helt garantert en delfin. Ja, vi sjekker ut de delfinene etterpå. Nei, hvor er det? Hører dere han? Hvor er delfinene? Nei, har du vært... Nei, han driver og leter i sanda nå. Eller, let etter skjell. Se om han finner noe. Han har finnet noe her. Sulanis hjerte. Hvordan... Oi, så stilig. Et smykke. Det kan han prøve å selge. Og da tenker jeg å selge det en plass sånn at du får mer igjen for det. Tenker jeg da. Det virker jo egentlig litt sånn... Å, det bildet til dem to forresten, det skal jeg jo henge opp en plass, ja. Kan jeg jo henge det opp her? Det er veldig koselig. Legg til ramme. Er han veldig trøtt, eller? Ja, han er trøtt. Ok, men da kan du sove ordentlig i senga. Hun må gjøre for det arbeidsoppgaven. Sjekk ut dyrelivet på Muapelam. Ok, da må vi reise, da. Vi reiser alene. Ja, hun er i ganske fin form, så vi tar oss og færre ut øyet. Men jeg tror faktisk jeg må avslutte her og ta neste del i neste video. Fordi at nå har jeg satt i og rekordet en stund, så trykk gjerne tommel opp på denne videoen her hvis du liker den. Og abonnerer du ikke på kanalen, så gjerne gjør det også. Så jeg skal prøve å være veldig flink med å legge ut episoder litt oftere. I en periode nå. Men da ses vi i neste video som ikke blir om så alt for lenge. Ha det bra!